Hei, jeg heter Hanna, og i år så har jeg gått på friluftslinja ved Bibelskolen i Grimstad. Og det at jeg valgte å gå på friluft her, har vært det desidert beste valget jeg har gjort i livet hittil. Jeg har hatt et helt fantastisk år. Jeg har fått så mange solide og gode vennskap som jeg vet jeg vil ta med meg videre i livet. Jeg har fått gjort masse gøye aktiviteter og forskjellige happeninger, og ikke minst så har jeg fått et godt og nært forhold til Gud som jeg vet at kommer til å være viktig for meg resten av livet. Og på friluftslinja så har vi lært masse. Vi har lært mye om kart og kompass, hvordan vi skal orientere oss ute i naturen, hvordan vi skal lage god mat på bål, og generelt sett hvordan vi liksom skal skape en god kultur når vi er på tur, sånn at det blir gøy for alle. Og det å sitte rundt bålet og kunne snakke med hverandre og dele både store og små ting har vært noe av det jeg setter mest pris på gjennom året. Og i tillegg har vi gjort andre aktiviteter som er litt mer unike, som skiskyting og fjellklatring og seiling. Så jeg vil absolutt anbefale et år på friluftslinja ved Bibelskolen i Grimstad.